Eileen Eriksen og Øystein Storår kunne slippe jubelen løs da de gikk til topps i 2016-utgaven av Paradise Hotel. Begge deltakerne har vært med siden starten av konkurransen, og til Se og Hør det nå legger de ikke skjul på at det var en uvirkelig følelse da de innså at de hadde stukket av med premiepengene. Det hadde jeg aldri trodd. Øystein er litt sikker på seg. Altså, jeg er veldig selvsikker og veldig sånn konkurransemenneske, så jeg var jo veldig innstillt på å gå inn for å vinne. Det var liksom det som er hele greia. Men man kan jo ikke forutse det, for man vet jo ikke hva slags andre personligheter det er. Nei. Ja. Føler dere at seieren er fortjent? Ja, absolutt. Absolutt. Jeg synes vi fortjente det mest alle, og da er det jo bra at vi vant. Så. Jeg legger de siste 50 000 kronene på fatet. I den nervepirrende siste delen av programmet valgte begge to å ikke kaste kula i bakken, noe som betyr at de deler premiepotten på 300 000 kroner. Men de to reality-deltakerne har forskjellig syn på hva de skal bruke premiepengene på. Jeg sitter og vurdert om jeg skal bare sette alt på en hånd i blackjack og bare doble pengene. Seriøst? Ja, det har vært litt gøy. Men alle pengene? Nei, kanskje sånn 100 000. Jeg tror det var dårlig inspirasjon. Jeg. Det skal ikke jeg. Nei, du vil ikke gjøre det. Nei. Hva er det du vil? Vet du hva? Jeg skal i hvert fall på en ferie i sommer. Og kose meg, sånn som Øystein sier. Det er viktig å på en måte understreke at man har vondt og kose seg litt ekstra og unne seg. Det har god samvittighet med å bruke litt penger på seg selv. Og så blir det å spare litt penger. Eileen har i midlertid mer enn premiepengene å juble for om dagen. Til CH.no avslår hun at hun også har funnet kjærligheten etter at hun kom tilbake fra Mexico. Ja, jeg er single. Jeg er litt single. Litt single. Neida, men jeg har noe på gang med han. Det er jeg. Hvem er det da? Det kan du lure på. Er det noen fra Paradise? Nei, det er det ikke. Nei. Men Øystein? Nei, jeg har ikke det. Jeg har kanskje hatt det litt sånn av og på, men nei. Jeg har bestemt meg for at jeg ikke kanskje er klar for å gå inn i noe seriøst forhold eller binde meg opp til noe akkurat nå. Så da er jeg single.